Sjekk at dere ikke må ta ned sykkelen. Er det noen som mangler klistermerke? Nei da. Vi må ta to alle sammen. Hvis jeg deler ut alle nå, så spiser jeg ikke noe hjelm, for da er det folk som har fått mer enn én. Ok, først a bit safety, safety information. We have the emergency exits. And I would recommend, well, it's actually not allowed to cycle here, but never mind that, but if you do choose to cycle down here, well, there's an actual sign down there saying it's not allowed, we're on two wheels, we're on one, so I think we're fine. But there's a lot of hidden like ledges here, they're very hard to see, so please be mindful of these. And I would recommend keeping your gloves on at all times, because when you take your gloves off, that's when you fall and scratch your hand. Yeah. Very good! Veldig opplegg. Hæ? Veldig bra opplegg. Det er kult. Kun 9 stykker, ja. Ja, det er bra. Vi får prøve å sykle på en eller to rekker. Ja, den blir crunchy hvis ikke den er. Vi tar smuget på baksida. Ja. Det er for mye folk foran her, tror jeg. Ja, men sykler inn i Japan. You're the last ones? Yeah. Jeg ser det. Vi tar den rett frem nå. Rett her, rett frem. Rett her. Og så over broa der. Du skal ikke svømme. Hvordan var dette her? Ja, du kan med det her, du.
Ah, this is so cool. Ja, det var det du mente, ja. Ja, det er flats, ja. This is just so incredibly cool. It's okay, so you should do it. Bort til Akerselva ved badebakken og ned. Hvis det blir med til Akerselva da, så tar jeg ned da. Ja, ja, du, det gjør du som du, som du vil. Det er veldig fint. Du vet når du skal slutte og hvordan du skal slippe, ja. Nei, det er bare gang. Du vet hvordan og når du skal slippe, sier jeg. Ja, kul. Det var elegant. Kasse ledback gange tilbake her. Oi, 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 oi. Kassa. Rulle han deg! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeg må vente på Jara. Ja, ja, ja. Nice. Skal vi se her? Så er det det der med fallet. Oi, oi, oi! Er det bra? Er det bra? Hva måtte du ut med? Det lå 800 kroner, så det var veldig billig. Ja, det er jo veldig bra. Altså, jeg var veldig, veldig snill til han å la meg få det så billig. Ja. Det er noe med knikken å gjøre. Det trer liksom litt ut. Spennende. Oi, satan. Sagen og kirke. Ja, det var det. Litt sti skal det være. Nå er det. Ja, og jeg er jo utenfor. Du er klar for restaurant og hva som helst. Jeg trodde dere hadde... Ja, det er egentlig her hvor du stander den veldig. Det var du som kom inn. Jeg må skaffe meg nye en jordsko, fordi jeg bruker ikke andre, men jeg ser at de har... Nei, det er midtveis mellom Skien og... Men har de talt? Faen, jeg bruker jobbesko. Hvis du først skal da... Men disse har funket helt fint. Ja, så må de være i orden. Hæ? Ekko er gode sko, da. Det er Ekko, men jeg har brukt de, tror jeg, i 10 år. De er deilige, og ja, så da, de passer fint. Jeg har noen som er penere hjemme. Men... Neida, det har løst seg fint, jeg. Det er bra arbeid. Ja, det var bra. Det hadde blitt godt. Det kunne vært litt sårt, kanskje. Da må du ikke ha metallpiller. Nei, ikke med de pikkene. Nei. Er det ikke farlig, vet du? Ja. Oi, helvete. Oi. Oi. Å nei. Oi! Ja, det er snart! Yeah!
Skal vi se hvordan han klarer det da? Nei, du tviler på det som en garanter. Det lukter som noen er på do inne her. Det er et lite hatt. Ja, det blir deilig også. Et lite hatt, bare ta høyde for deg. Ok, en liten kunngjøring. Jeg har faktisk høyre sånn i sekken. Men jeg hjelper ikke med sokker og alt. Ja, ja, selvfølgelig, men etter hvert som... Du mangler en meter, Fred. Du mangler en meter. Du har ikke... De som ikke har syklet gjennom får ikke godkjent fullført. Nei. Eller prøvde å sykle gjennom. Nei, det teller det. Ja, det teller det. Jeg synes vi skal få bonus fornuftpoeng, for vi som... Litt bannakjøling. Nei. Du får kyllingpoeng, da. Men trekk i underhandlingspoeng. Ja, fordi at hjulet mitt har ikke stå nok. Jeg skylder på at jeg ikke har brems. Ja. Ja. Det er tydelig, jeg visste at du hadde hatt det. Alle fatter når du er sist, så sviger alle. Ja, det er to stekker som... Det var greit med en advarsel, ja. Takk for det. Den Hønse-Lovisa og vann og sånt, ja. Som blir rett her. Ja, ja. Hvem trenger fien da, når du har venner som oss? De fine peinskårene. Ja. Hva er det? Ja, jeg kommer. Vi har vel den tradisjonen, Jan Erik, så snart det er kulturelt, må vi sikre igjen i den. Ja, ja. Det er vel ikke første gangen. På den terrengturen som vi hadde i fjor i august. Ja, da ble jeg ganske bløt. Ja. Og sammen med Røystein. Er du tørrskåd da, Jan-Erik? Jeg er tørrskåd, ja. Fantastisk. Jeg har ansatt så høyt opp. Hva er det da? Jeg spekter deg å komme hen på Bergen. Jeg lander på den. Ha en av de siste finne. Jeg likte nok kjøpt seng med kollegaer. Ja. Hårfin! Jeg er så sliten at jeg vet ikke hvordan vi kommer oss til akrobaten herfra. Nei, det skal jeg klare. Okay. Er det den rene gangbroen? Ja, rene gangbroen. Ja, men det er fint. Vi må krysse akrobaten. Det er en fin plass. Nå er det veldig greit å ikke crashe. Tar vi til høyre her? Høyre her! Ta innersvinget på deg, Jan-Erik. Ja, gjør du det. Jeg tar innersvinget på deg også. Nei, det er ikke jeg. Unicycle pilot. Sjefen er bak. Hvor er sjefen?